alles kamp. Folk sier de hadde enklere i gamle dager. Slapp å bekymre seg over all presset fra sosiale medier. De sier at det er flere som har psykiske lidelser og dårlig selvtillit i dag. Men jeg tror ikke de hadde noe bedre før. Men i dag kan vi sette lys på slike temaer i sosiale medier. Vi kan vise våre mørke mareritt frem i lyset. De hadde kanskje ikke bedre før, og vi har vel ikke noe bedre nå. Men samtidig er det vi går gjennom forskjellig. En jente var redd for å miste sin familie og hjem i krigen den gang. I dag er denne jenta redd for å vise seg i offentligheten, redd for hva andre tenker om henne, redd for at hennes egne tanker skal sluke henne. Jeg vet ikke hva dette her er, det er bare tanker, men jeg vil sette fokus og lys på selvtillit. Jeg vil sette fokus og lys på at folk har problemer, kanskje alle har problemer, men det er forskjellige problemer, og det er forskjellige måter vi takler det på. Jeg blir knust av å se at noen skal lide på grunn av psykiske lidelser. Tenk å bli så påvirket av sosiale medier at man synes man er feit, ønsker å ta plastisk kirurgi og føler seg aldri perfekt. Jeg blir så knust av å se og høre de som har det slikt. Jeg blir så knust av å se at noen er ulykkelige over noe de burde være så takknemlige for. Tenk å ha en kropp som fungerer fint. Tenk å ha en sunn kropp. Tenk at du med denne kroppen kan nå dine største drømmer og dine mål. Men så har vi det indre. Det indre som bare sluker deg, tar over tankene dine, gjør drømmene dine om til mareritt. Gjør at du ikke får sove. Du bare overtenker og bekymrer. Det regner ute nå. Og jeg er fra et rikt land og har det bra. Det er ikke krig i mitt land, men allikevel så er vi alle så ufornøyde. Så jævlig deprimerte. Jeg mener alle mennesker skal være fornøyde med den de er. Jeg mener alle mennesker er perfekte fordi de er seg selv, men samtidig ikke perfekte. For ingen i verden kan være perfekte. Ingen lever en dans på roser. Alle har problemer. Og selv om jeg driver en YouTube-kanal, hvor jeg snakker om klær jeg har kjøpt, gutter jeg har kysset, fester jeg har vært på, så betyr det heller ikke at jeg er perfekt. Selv om jeg har en Instagram-konto hvor jeg legger ut sånn 1000 selfies av meg selv og smiler falskt på halvparten av de, så betyr det ikke at jeg alltid er lykkelig, eller at jeg er så jævla perfekt som jeg skal ha det til. Alle har problemer, alle går gjennom ting, og da mener jeg meg selv inkludert. Jeg har vokst opp med en god selvtillit og er fornøyd med den jeg er, og det skal jeg si dere at jeg er utrolig stolt over. Men jeg opplevde at folk rakker ned på meg. Å herregud, Emma, du er jo bare helt perfekt. Bare hør på den ironien. Bare fordi jeg ærlig sa jeg ikke er hverken deprimert eller har spiseforstyrrelser. Tenk at vi lever i et så sykt samfunn at du blir sett ned på om du ikke følger trenden om å være deppa. Og fordi du mener du selv er pen. Hvor sykt og ekkelt er ikke det? Jeg synes alle skal se positivt på seg selv. Vær fornøyd med den du er, for du er faen meg unik. Du vet, det ikke finnes noen andre som er helt lik deg selv. Du vet, du kun har ett liv å leve, så hvorfor ikke leve det livet ditt til det fulleste? Og om noen står i veien for det, vær så snill og gjør noe. Snakk med noen, søk hjelp. Dere fortjener alle å ha det bra. Og jeg blir så jævlig lei meg av at jenter på 10 år hater å se seg selv i speilet. For jeg får flere snapper av dere, seere, som sier til meg at dere ikke vil leve mer, og at dere har for eksempel en for jævlig dag. Og jeg skal love dere alle sammen at jeg ser dere, hver og en av dere. Jeg ser snappene deres, jeg ser det dere sender til meg, jeg ser hva dere skriver til meg. Men jeg klarer helt ærlig ikke å svare. Jeg klarer ikke å svare alltid. Når en person forteller meg at hun ikke vil leve mer, og hun ser ut som hun er sånn 14 år, jeg vet ærlig talt ikke hva jeg skal gjøre. Det dere absolutt burde gjøre er å snakke med noen. Søke hjelp selvfølgelig. Men jeg er ikke alltid den rette personen å snakke med. Jeg er også en helt vanlig person. Og dette her går selvfølgelig inn på meg. Og jeg synes det er så forferdelig å høre at dere har det på den måten. Jeg blir så knust av det. Mine kjære, fine seere.
Er dere klar over hvor mye godt dere gjør for meg? Er dere klar over at hver eneste dag bygger dere opp selvtilliten min med deres fine ord og flotte tilbakemeldinger? Jeg hadde ikke hatt en så god selvtillit som det jeg har i dag hvis det ikke hadde vært for utrolig bra familie og venner rundt meg. Og så ikke minst det at jeg har hatt blogg og YouTube. At folk konstant gir meg komplimenter og løfter meg opp hver dag har gjort at jeg er den sterke personen i dag. Og en grunn til at jeg kan se meg selv i speilet og tenke: wow, Emma, du ser godt ut. Og jeg vil bare si at dere er fantastiske, og jeg er så glad i hver eneste enkelt av dere. Så vit at dere fortjener å ha det bra. For dagens samfunn er helt sykt. Jeg vil selvfølgelig være et godt forbilde, men først og fremst vil jeg være med på å gjøre en forskjell. For jeg, som alle dere, går også gjennom mine egne problemer. Jeg visste folk jeg er glad i. Kjærlighetssorg, dårlig selvfølelse, en dårlig dag, sorg, savn, hjemlengsel. Og noen ganger er hodet mitt helt tomt, og jeg vil bare gråte. Og jeg skriver så mange av disse tekstene her, og for første gang så lager jeg faktisk en video ut av det, som jeg håper dere setter pris på. Og jeg vet egentlig ikke hva mer jeg skal si. Tusen takk for at dere er der for meg, og dere fortjener alt godt. Jeg vil bare få opp min frustrasjon og tanker, og jeg aner ikke hva dere synes om dette. Kanskje dere hater det, kanskje dere elsker det, men jeg vil bare ha en stemme der ute, og jeg vil bare fortelle dere hvor fantastiske dere er. Takk.